God morgen! Her sitter jeg i stua mi med kaffekopp. Det er mandags morgen. Klokka har blitt cirka 9 nå, og jeg er faktisk en time på etterskudd. Det er så koselig, vet du hva jeg har gjort i det siste. Jeg har begynt å se på Jaclyn Hill sine gamle videoer. Jeg savner jo så sykt hva YouTube var. Altså, jeg elsker hva YouTube er i dag også. Jeg elsker vlogger, jeg elsker livsstil, jeg elsker hva alle andre lager hele tiden. Altså, hvis jeg skal se på noe på kvelden, så er det ikke serier jeg sitter og ser på. Jeg ser jo på YouTube. Alle de som jeg alltid har følt med på, de følger jeg slaviske. Jeg synes det er så gøy. Både det å se på hva alle andre gjør er dritgøy, samtidig som jeg også liker å se hvordan andre redigerer for å få litt inspirasjon til hvordan jeg selv kan gjøre det. Jeg spurte jo også på Instagram i går eller noe sånt, nå var det om hva dere ville se på YouTube fremover, og 90% av dere sa liksom hverdagsblogger. Alt og ingenting, altså we don't care, så jeg bare, perfekt! Det er jo kjempeenkelt å bare ta dere med på alt og ingenting. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre det nå. Det skal jo sies at det er mandag. Jeg skal slutte å si at jeg har så jævlig mye å gjøre, for når jeg ser tilbake på videoene mine, så er det sånn, fy faen, hold kjeft. Men jeg har det. Det er faktisk ikke så rart. November og desember er, sånn som jeg driver, er mest hektiske månedene ever. Og det er jo fordi at det er så mye kampanjer som er booket nå. Det er også så mye bra kampanjer da, altså det er helt ville tilbud nå. Så jeg har ganske mye content jeg skal spille inn, men jeg har veldig lyst til å liksom få til litt andre ting også. Jeg tenkte vi egentlig kunne gå og farge bryna, selv om jeg egentlig ikke trenger det. Jeg var også hos frisøren her om dagen. Jeg har akkurat kommet ut av dusjen, så det her ser jo ikke ut. Jeg har begynt å dusje håret sjeldnere. Nå trener jeg jo litt, altså jeg må liksom dusje det av og til, men jeg prøver sånn hver andre, hver tredje dag. Det er derfor dere ser meg så ofte med sånn sleek hestehale og sånt nå, fordi at det er verdens beste look hvis du ikke skal dusje håret så mye. Men når jeg har hestehale nå, så er jeg faktisk veldig mørk. Altså jeg føler meg nesten brunette. Og hvis vi ser bort ifra håret akkurat nå, så skal jeg bare få det bort fra ansiktet, så ikke det får noe farge på seg. Herregud, lenge siden jeg har hatt en oppdatert brow routine. Greit, jeg skal vise dere nå hva dere trenger. Jeg viste det her sist. Jeg bruker den her som er i black til vipper. Vi skal ikke farge vippene i dag, men jeg bruker den her. Det her er den som heter Natural Brown. Vi trenger også den her, som er vannstoffet, som skal blandes sammen. I en sånn her liten... Åh, det her altså... I en sånn her liten kopp. Det her er jo ting du ikke har lyst til å ha på ting du er glad i, for å si det sånn. Altså, det her steiner og legger igjen farge med en eneste gang. Jeg setter bare speilet mitt her. Elsker forresten det her smykespeilet. Det er fra Brow Game. Det har også en sånn her bak, hvis du har lyst til å virkelig zoome, hvis du skal nappe bryna dine. Den har jo også lys. Det her er litt for lite lys for meg når jeg sminker meg, men kjekt å ha. Jeg skal lage en liten stasjon her, skal jeg vise dere. Så det her er de tingene jeg pleier å alltid måtte ha når jeg skal farge bryna. Jeg legger ut en sånn her, bare så ikke det skal komme noe farge på noe. Jeg må ha pads for å ta det av, og jeg bruker Q-tips til å liksom forme. Og så har du vannstoffet, og så har du fargen din, så nå skal vi mikse dette sammen. En type feil veldig mange gjør, det tror jeg er å mikse alt for mye krem. Jeg tar ca. 1 cm med farge. Cirka så mye, tenker jeg. Ikke egentlig mye i det hele tatt. Og så skal vi gå inn med den her, og da tar jeg mellom 7-10 dråper. Ettersom den her lille klatten ikke var så stor nå, så begynner jeg med 7 dråper. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg tar 10 dråper. 10. Sånn. 1 cm krem, 10 dråper av vannstoff. Kanskje det mest sånn simple verktøy å bruke, men jeg må bruke den her. Hvis du påfører noe med en kost, så kommer du til å få block brows. Det betyr at du kommer til å få veldig mye farge rett på huden, og det kommer til å bli bare en sort, hard kant. Det liker ikke jeg. Så jeg liker å bruke en sånn her, som kan fordele produkt veldig sånn jevnt og lett. Jeg har blandet følelser når det kommer til nyfarget bryn. Det kan være noe av det fresheste og diggeste jeg vet om. Hvis jeg er så bleik som jeg er nå, så er det så hardt, men det blir så fint under make-up. Så nå bare mikser jeg det her til det blir en krem, altså til det blir en helt smooth, fin krem. Og da ser den cirka sånn her ut når den er ferdig. Ser ut som dritt, rett og slett. Når jeg påfører nå, så pleier jeg å starte her ute, altså i halen. En helt vanlig mascara-kost, og så skal jeg børste de, så at jeg får liksom letta på alle hår fra huden. Sånn, og så skal jeg ta denne kremen, påføre her ute først, altså jeg påfører i halen først, for der kan man få mest farge. Eller altså, der kan jeg ha mørkere farge enn resten av brynet. Mange farger bryna er veldig forskjellige. Det jeg gjør er at jeg nå former bryna. Dette er formen som bryna mine kommer til å ha, for jeg påfører ikke sånn masse, og så tar jeg og fjerner det i etterkant. Det jeg påfører nå er akkurat sånn form jeg kommer til å ha. Og så tar jeg en Q-tips, og så former jeg jo de sånn som jeg vil ha de. Mm.
Og nå er ett bryn formet ferdig. Nå kan jeg egentlig bare vente det her ut, for jeg har brukt litt tid på å påføre. Det ser faktisk helt sykt ut når det står på, men det blir bra til slutt. Jeg la ut på Instagram sånn der, skal jeg gjøre brynene mine mye tynnere? Fordi at jeg fiksa brynene til Anniken her om dagen. Og Anniken har mye tydeligere bryn enn meg, så var jeg sånn, herregud, det der var så fint. Og dere var ikke flaue med å si nei, for å si det sånn, dere bare... Nei! Altså, ikke rør bryna dine, og jeg bare, ok. Men ja, nå skal jeg faktisk fjerne det, for jeg lar det ikke stå på så lenge. Hey ho, let's go. Dette blir faktisk bra. Takk Gud. Jeg hadde ikke helt trua, for jeg synes det var litt ute og kjørte nå. Og der har vi da et farget bryn. Et ikke farget bryn. Farget bryn. Ikke farget bryn. Og det er faktisk sånn, når man har ikke helt kontroll, det kan hende at utover dagen så kommer det til å bli litt mørkere, fordi at det kan være litt farge igjen som oksiderer og blir litt mørkere. Men ellers så er det her akkurat sånn jeg farger brynene mine. Nå skal jeg gjøre det samme på denne siden, og så skal jeg begynne å sminke meg, så kan vi snakke om litt hva som har skjedd i helgen, hva som har skjedd i det siste, og så videre. Da har jeg kommet meg opp, jeg har fått meg en kaffe, og jeg skal sette meg ned og sminke meg. Og jeg tenkte i dag at jeg skal bruke litt andre produkter, som for eksempel dette. Jeg vet ikke om dere husker når... Åh, æsj! Altså, jeg elsker skitten sminke, det skal jeg bare si dere. Jeg elsker når ting er liksom skittent og ødelagt inni. Eller ikke ødelagt, men du sånn der, det er skikkelig brukt liksom. Det er det beste jeg vet, men på utsida? Nei, nei, nei. Skjønn! Jeg tenkte jeg kunne bruke sånn som dette, Natasha Denona palett. Jeg har mange av de her, altså jeg har jo så mye sminke, se her! Jeg har jo faktisk hatt clean outs litt sånn for meg selv også. Så her har dere paletten som jeg liksom har beholdt. Her har vi for eksempel en liten Natasha Denona. Jeg har fortsatt Too Faced, de her tror jeg skal kvitte meg med, men jeg har fortsatt de. KKW, litt mer Too Faced, litt Buxom har vi også her. Dette er faktisk helt nytt. Sånn ser det ut, ganske fint. Litt sånn random palett bare. Jeg liker jo den raden her ganske godt. Denne også er kul. Litt sånn... Men jeg skal teste det ut litt mer. Bak her så har jeg jo to Made It paletter selvfølgelig. Kommer aldri til å komme over mitt eget palett, faktisk. Det er verdens beste palett. Det er det palettet jeg bruker stort sett hele tiden. Har selvfølgelig begge Kaja-palettene mine her. Åh, jeg kunne så ønske at jeg liksom hadde laget et nytt palett sammen med Kaja eller noe sånt nå. Vi har Huda. Akkurat det her kan jeg vel egentlig kvitte meg med. Jeg har ikke brukt det her på 100 år. Vi har Kat Von D. Dette er også et fint palett. Jeg har ikke brukt det nok, faktisk. Her borte er jeg litt sånn ferdig med litt sånn rødlige toner og sånn. Derfor har jeg ikke brukt det så mye. Og så har vi med Natasha Denona's. Jeg hadde flere av de her, men jeg kvittet meg med noen. Men det her er jo paletter jeg liker veldig godt. Natasha Denona er dyrt, men ekstremt god kvalitet. Altså, Tati! Tati, Tati! Ser dere hvor mye jeg faktisk har brukt de her nede? De her oppe tror jeg aldri har brukt. De har jeg bare swatcha. Så palettet i seg selv er jo ikke bra. Jeg liker disse, og jeg liker disse. Jeg driter i de, og i de. Men jeg så en video fra Tati nå, hvor hun sa at hun kommer til å legge ned merket sitt. Så det eneste hun faktisk fikk lagd, var jo dette palettet. Og da må jeg faktisk være så ærlig og si at jeg ble veldig trist på hennes vegne, for det er jo, altså, it's not fun. Tenk å liksom være så godt på vei, skape et drømmepalett. Vi vet jo at Tati er jo the mastermind of makeup. Det er ingen som har så mye kunnskap, som har et sånn genuint stempel, samtidig som hun også kan bare, hun kunne solgt hva som helst da. Og så er det ett palett, og så er det borte, altså. Men sånn kan det jo gå, altså det var jo mye rot der, jeg orker ikke å gå inn på det, men it was not good. Jeg har også gått på en liten sånn shopping spree i det siste, skal ikke ljuge og si noe annet. Det var jo Singles Day, og jeg gikk inn på Gina Tricot, jeg var på Naked, jeg var på Nelly, jeg var på Lyko, jeg var på Federico Luisa, jeg var på Kicks. Hvem andre steder var det var? Jeg har i hvert fall bestilt ganske mye hjem, så jeg venter på alt det der i posten. Jeg håper egentlig det kommer snart, for jeg har veldig lyst til å teste nye ting. Åh! Altså, jeg tok det her frem her om dagen, fordi at jeg begynte plutselig å... Altså, jeg kom plutselig på Jaclyn Hill og begynte å se på alle de videoene, så tenkte jeg sånn, hvordan var det palettet ditt? For det her har jeg heller ikke brukt mye, altså ikke i det hele tatt. Det er noe med det som virker, altså, veldig billig. Jeg føler litt, det er ikke sikkert det her er riktig, jeg føler, men jeg får en følelse av, og første inntrykket mitt er sånn her, det her hadde jeg på barneskolen. Det var sånn man brukte, ikke barneskolen engang, men man brukte det når man liksom var liten. De er jo pigmentert, men de er så krittete, de er så tørre liksom. Og det er det verste jeg vet, sånne her intenst tørre skygger. Sammen med de som er skimmer, når de er sånn tjukke, litt sånn motstand, litt seige, det liker jeg heller ikke.
For det som ofte skjer da, er at det er mye voks i produktet. Som dere ser her, de ser jo dritfine ut, men akkurat den her, det er så mye voks i det produktet, at når du har et sånt øyelokk som meg, med litt ekstra hud på, så blir det sånn tjukk øyeskygge som legger seg som et belegg oppå huden. Og det ser faktisk ut som du har et tjukt belegg oppå øyelokket. Jeg liker når det er sånn settle, det blender seg fint inn i huden, det ser ut som huden din bare skinner. Jeg kjenner at det er veldig mye motstand liksom, når jeg blender det her ut. Og jeg liker ikke det. Ja, nå har jeg skravlet alt for lenge faktisk, alt for lenge. Men med en gang vi går inn på make-upet, så klarer ikke jeg å stoppe 100%. Ja, også en sånn her. Nei, nå skal jeg slutte å prate. Jeg klarer faktisk ikke å begrense meg når vi kommer til make-up, for der har jeg så mange meninger og opplevelser og erfaringer og alt det som er. Jeg må bare starte med den primeren her, for det er ingen andre primer jeg bruker faktisk. Jeg har den her, og jeg har den her. For å si det sånn, så er det litt prisforskjell på de to, men jeg elsker primere som er sånn gripende, altså de som er litt seige, tynne, gel-aktig, som tar tak i basen din, og det er de to her jeg bruker. Den her koster sånn 1800 kroner eller noe sånt nå, og den her gjør egentlig akkurat det samme, den bare er veldig mye billigere, så vi venter med den. Vi har for en fet til kombinert hud, og vi har for en tørr hud. Jeg går den for, eller tørr hud, den her er for en tørr til normal hud. Den her er for dere som elsker make-up, som har lyst til at make-upen virkelig skal sitte gjennom dagen, som griper fast uten at dere blir tørre. Ja, det jeg skulle si var at i går så skulle jeg egentlig ha en skikkelig self-care dag, men jeg hadde så mye content å spille inn. Det var farsdag, jeg måtte innom broren min og de for å møte tantungen min. Altså, jeg måtte ikke det, men jeg måtte tidlig innom der, fordi at hun har jo fått litt sånne soverutiner nå, så nå sover jeg litt her og der, og hun sover ganske tungt og ganske lenge. Og jeg har jo alltid bare tid til å komme litt sent på kvelden, og det har ikke de tid til. Så da tenkte jeg på søndag, så kan jeg liksom komme rundt før 11. Så da var jeg der rundt 11, var der til cirka klokka 1, kjørte hjem, begynte å spille inn content, og fikk vaske litt klær. Altså, de timene gikk så fort. Skulle være hos pappa klokka 4, så jeg var hos pappa fra klokka 4, og så hadde Anniken bestilt kino, altså trenet fra Askepott. Klokka 7, så jeg dro rett fra pappa til kino. Når jeg var ferdig der, så var det klokka 9. Så det var ikke noe self-care på meg i går, men kanskje jeg skal få tid til det i løpet av uka nå, og liksom få bort gammel, ekkel self-tan, og legge på ny og føle meg litt fresh. Og så veldig spennende på hvem foundation jeg skal bruke i dag. Skal jeg vise dere foundation-skuffen min nå? Sånn her ser min foundation-skuff ut. Det her er day-to-day foundations. Det her er egentlig de jeg bruker mest. 100% den her siden av ting. Jeg kan ikke huske siste gang jeg brukte noe her borte. BB sticks. Det her er fargene jeg bruker. Vi har litt Too Faced Born This Way. Det her også er en foundation som jeg aldri trodde jeg skulle like, men som jeg egentlig også synes er veldig ordentlig. Den her har jeg ikke brukt. Det her er Fenty Beauty Erase Drops. Den kan jeg faktisk sette der borte. Armani Luminous Silk, sier dere jeg har masse av. Grunnen til at jeg har 4 stykker er fordi at fy faen, det er så vanskelig å kjøpe den fargen her på nett. Så jeg har faktisk fra 4,5 til 6 i fargerange. For jeg aner ikke hvem jeg er, og jeg har self-tan og ikke, så da må jeg variere litt. Og så har vi selvfølgelig It's Iconic Foundation. Det er den jeg bruker mest. 100%. 3N bruker jeg mest, sammen med 2N. Men i dag da, for å bruke litt annet, så kan jeg jo egentlig ta Born This Way og litt av den, kanskje. Og grunnen til at jeg bruker to da, er fordi at jeg synes Born This Way har litt mye dekk, så jeg blander den med noen som har litt mindre, så jeg kan ligge på en sånn midt imellom. Og så må jeg bruke et pump med Pearl Swirl. Altså, den her er jo tom. Jeg må bruke et pump med Pearl Swirl i, for jeg vil alltid ha litt glow i min foundation. Så her har vi min lille foundation cocktail. Det er så gøy at man på en måte bare kan mikse sammen forskjellige ting. Altså, sminke, jeg har fått en helt ny kjærlighet for sminke igjen. Men som dere sikkert har merket, så har jeg på en måte fått den litt sånn alene. Altså, jeg trenger å sitte i min egen lille verden, sminke meg, teste nye produkter. Jeg trenger den tiden der for meg selv. I hvert fall litt sånn av og til, fordi at nå har sminke blitt en så stor del av jobben min. Så den der hobbygreia ble på en måte litt borte for meg da, fordi at jeg hele tiden må se på det på et jobbnivå. Men jeg har trengt make-up som en type hobby i det siste, bare for å komme litt tilbake igjen og kjenne på den gleden som sminke gir meg, og den roen som sminke egentlig gir meg. Jeg må bare ta den her, jeg skal egentlig ha et telefonmøte nå, bare 2 sekunder. Hei hei! Jeg tar litt av 2N. Og husk nå også at det er Black Week, altså. Det er mye tilbud nå. Så hvis det er noe dere har lyst til å teste, eller noe dere har tenkt på i løpet av året som har vært sånn, nei, jeg er ikke helt innenfor helt enda, så kan du gjøre noen jækla gode kjøp nå. Eventuelt julegaver. Jeg tenkte jeg skulle kjøpe alle julegaver på Black Week. Dette er også en annen ting. Vi i familien har liksom bestemt oss egentlig for å ikke gi julegaver til hverandre. Eller noen av oss har i hvert fall bestemt det. Det der er veldig vanskelig. Fordi at jeg snakker med mamma om det her, og det er sånn, vi trenger ikke å kjøpe julegaver til hverandre i år. Vi har fått en del barn i familien nå. Jeg har jo mitt tantebarn, og stesøstra mi har jo
jo to barn, og vi skal feire sammen i år. Jeg bytter jo egentlig sånn annet hvert år mellom mamma og pappa, og i år skal vi ha hos pappa. Kan ta litt 50 også, bare for å... Why not? Ja, vi skal ha hos pappa i år, og da har jeg vært litt sånn der, vet du hva, la oss heller kjøpe i hvert fall gaver til barna. Det er greit, men ellers så er det så mye bra greier, altså omvendt julenisse, det er noe som de driver med her, jeg vet ikke om de gjør det rundt omkring i landet, men det er sånn at man kan kjøpe gaver til andre, altså andre barn, andre steder som kanskje ikke er så heldige og kan feire jul på samme måte som veldig mange andre i det landet her, som kanskje har en situasjon, og kanskje foreldre som synes det er vanskelig å skaffe barna sine gaver, så sånne ting kunne man gjort i år. Vi kommer sikkert til å kjøpe gaver til hverandre, kjenner jeg familien vår rett, men da kan vi jo gjøre det andre i tillegg hvertfall. Men da er det jo veldig mange gode tilbud også på nett som man kan benytte seg av i løpet av Black Week hvertfall. Jeg føler jeg snakker alt for mye nå, jeg tenker jeg skal sette på litt YouTube, og så tar jeg og speeder opp den prosessen her, men jeg skal fortsatt vise dere produktene og hvordan jeg legger ting, men jeg kan gjøre det litt fortere. She's of her cards down on the table, knowing there's no way that you'll be able to win this one. But she's somebody else in the making. First, she's just gotta stop all the faking, and she'll be there. But she's wondering if it's gonna feel like this forever. Wondering if it's gonna feel like this whenever she leaves her safe space. She leaves her safe space. Wondering if it is forever, or is there some place that will make her feel better? Make her feel better. We have all these mats. Du vet hvor du kjenner at nå får jeg en kvise. Det får jeg nå. She's wondering if it's gonna feel like this forever. Wondering if it's gonna feel like this whenever she leaves her safe space. She leaves her safe space. Wondering if it is forever, or is there some place that will make her feel better? Make her feel better. Then that's where she'll go. Husker dere Huda Beauty Liquid Lipsticks? Altså liquid lipstick sånn som de var, er så tørt. Det er altså så tørt. Det her er i fargen Crush. Den her har jeg likt en gang, og jeg kan ha så mye på. Og så må jeg liksom... Det er så tørt at det er nesten for vondt. Den er også litt for mørk. Dette er en limited edition for dritlegge siden, så denne burde egentlig vært kastet, men den er så lys. Så kanskje jeg kan lysne det litt med den. Sånn er det, altså jeg er bleikere enn hva disse leppeproduktene er laget for, sånn som Huda Beauty. Du finner ikke lys nok leppestift eller et leppeprodukt for meg der, altså. Jeg må nesten ha det liksom hvitt for å få den der highlight-effekten på midten. Ok, så nå skal jeg bruke det palettet her, altså det her har nesten blitt en full video alene, så jeg skal bare gå rett inn med det, skal klippe det litt fort sammen. Som sagt, sånn ser det her ut, starter med den. Nei! Så sykt, det er faktisk ikke en matt øyeskygge her. Det er det jeg sier, da er da jeg må opp med Made It. I need this one. Wondering if it is forever, or is there some place that'll make her feel better? Make her feel better, and that's where she'll go. That's where she'll go.
second first. She's just gotta stop all the faking, and she'll be there. But she's wondering if it's gonna feel like this forever. Wondering if it's gonna feel like this whenever she leaves her safe space. She leaves her safe space. Wondering if it is forever, or is there some place that will make her feel better? Make her feel better. Then that's where she'll go. Ok, jeg skal faktisk ta dere vekk fra det stygge lyset og til natural light. Så nå er make-upen ferdig. Altså, nå har dere fått vært med på hele the whole jebang. Litt sånn der brude-make-up-vibe, faktisk. Men ok, nå skal jeg ta og stoppe litt her, og så skal jeg svare på litt mail, og så skal jeg gjøre de tingene der. Kanskje spise igjen, faktisk, for jeg dritsulten. Det alltid sånn når jeg går fra frokost til lunsj, så blir jeg sulten veldig, veldig fort. Så jeg skal ta og spise litt, svare litt på mail, så kommer jeg tilbake her. Jeg prøver faktisk på ekte å ikke få videoene mine til å bli så jækla lange, men de blir så lange hver eneste gang. Jeg sitter her og redigerer videoen som dere ser på nå, og mens jeg redigerer den, så ser jeg det kommer opp. Mat til Sandy. Hele livet mitt er jo basert på påminnelser på telefonen, så jeg må stikke ut nå og kjøpe mat til bikkja. Og det kjøper jeg alltid på plantasjen, fordi bikkja er sånn som jeg har en BH inni her nå, som jeg egentlig bare har lyst til å ta med. Det kjøper jeg alltid på plantasjen, fordi at bikkja liker ikke så veldig mye. Eller hun liker nok mye, men hun tåler jo ikke en dritt. Det er også veldig mange som lurer på hvor den klokka her er fra. Og den kan jeg faktisk ikke hjelpe dere med, for det her er en klokke. Jeg har vist dere den her før, men bak så står det altså Mette Carlsen. Carlsen er pappa sin side, stulen er mamma sin side. Den er fra Sean LaSalle. Dette er en gave som pappa ga til mamma den gangen de var gift. Og det er veldig lenge siden. De skilte seg da jeg var sånn 3,5 år. Så den her tror jeg ikke er å drive lenger. Dette er en fun fact, eller jeg vet ikke om det er en fun fact egentlig, men jeg er ikke en sånn person som ser på sånne gamle ting, eller ser på gjenstander generelt, og tenker at åh, det her har en sentimental verdi for meg, åh, det her betyr så mye for meg. Sånn er ikke jeg i det hele tatt. Ikke på noen ting, altså ikke hvis det er gjenstander, hvis det er eiendommer, eller ting som jeg har en sånn tilknytning til. Jeg liker tradisjoner og sånne ting, men jeg er ikke så veldig dyp når det kommer til sånn der, åh, pappa bygde denne hytten, så det bryr jeg meg veldig om. Bryr meg ikke i det hele tatt. Men akkurat på smykker, der kjenner jeg, altså, det treffer meg midt i hjertet. Jeg tenker liksom sånn der, fy fader, så jækla koselig. Det tror jeg kanskje noe som betyr mest for meg. Denne fikk jeg egentlig til konfirmasjonen av mamma og pappa da, som liksom ga den videre. Men den gangen var jeg 16 år, og jeg dreit i alt, og jeg var ikke flink til å ta vare på ting, så da hadde jeg ikke lyst på den klokka. For jeg ville ikke ha ansvaret for den klokka her, men nå i liksom voksen alder, så har jeg tatt meg ansvaret. Så det er veldig koselig. Let's go out in the car, and let's buy my dog some food. Jeg har forresten vært helt obsesst med den jakka her. Det er jo egentlig bare en way too big boblejakke. Den her kjøpte jeg på Gina Tricot sin hjemmeside. Det er sånn der, det ser ut som den er greia jeg har på dataen faktisk. Jeg har sånn her foran kamera. Jeg tror det heter Delabel eller noe sånt nå. Det er litt sånn, jeg tror du bare får tak i det på nett også. Jeg kjøpte den her i størrelse medium, og dere ser jo hvor stor den er. Jeg er jo 1,63. Men det er noe med den størrelsen her som, det er sånn deilig. Jeg føler sånn, det er sånn der koselig å bruke den jakka her. Skal jeg bare ha sokker? Altså, jeg blir alltid veldig bekymret når jeg får sånne her brev. Dere vet at det er det som er med huset. Jeg venter jo på svar der. Og det skal ta opp til 3 måneder. Nå har det jo gått 2 måneder. Godt og vel, jeg tror nesten har gått mer. Siden jeg hørte noe der sist, så sånne brev som det her skremmer meg. Det betyr også at jeg egentlig kan få svar på huset når som helst. Altså, plutselig så får jeg bare en mail i Altinn hvor det står fra statsforvalter, her er svaret ditt, på en måte. Så jeg har ganske mye nerver for akkurat det der, skal jeg være helt ærlig. Jeg er så fornøyd med hun her, jeg. Jeg har ikke løst noe kamerautstyr eller noe sånt i den bilen her enda. Det har rett og slett ikke vært i mitt hode å fikse. Hva er dette? Hva er dette? Det er kjedelig, det her er sånn der som sjekker.
sjekker, så det er kreditsjekker da, hvis jeg har kjøpt noe på nett. Åh, jeg har forresten lagt inn noen bra låter. Jeg har jo intenst mange spillelister, men den her Eveline 2021, her har jeg mye bra. Let's go! By the way, jeg står på utsiden av Plantasjen nå. Hør her nå. Jeg skal ikke late som nå at jeg liksom blir bedt mye ut på date og sånn, for det er ikke tilfelle. Absolutt ikke i det hele tatt faktisk, men jeg skal si en ting. Men jeg kan fortelle dere om min drømmedate. Altså min drømmedate 100% hadde vært en roadtrip. En roadtrip med bra musikk. Altså da har du meg rett i hjertet. Jeg tror liksom at det verste jeg kan tenke meg hvis jeg noen gang skulle vært på date, det må være sånn, sette ned, spise middag, pynte seg, dra på et sted og bare hei hei, så koselig, la oss dele en pasta på en måte. I sommer så var jeg jo på en date som var dritkoselig. Da var vi og spilte sånn minigolf. Det var kjempegøy, sånn inne, sånn disco-greier. Elsker aktiviteter, men jeg tror at en god roadtrip med bra musikk, det er noe med roadtrip som gjør at du både ser mye, du får prate mye. Ja, jeg elsker roadtrip, som dere hører. En annen ting, i går så fikk jeg en melding før jeg la meg av en jente som var altså ganske heartbroken. For det, selv om jeg ikke liksom drar på ekstremt mye dater, og fordi at jeg har virket ganske sånn der emotionally not there, så har jo jeg hatt ganske mange forhold, og jeg har hatt ganske mange kompliserte forhold, og det har vært mye greier, men det er noe jeg merker nå. Men når jeg får meldinger som er sånn der, å, jeg har datet en fyr i kanskje sånn 3-4 måneder, 4-5 måneder kanskje, og jeg er dritlei meg fordi at han avslutter det, fordi han har så mye andre greier som han må løse før vi kan date, sånn og sånn. Så er det så mye enklere å uttale seg om det her, nå som man ikke er i et forhold. For når man er i et forhold, så vet jeg jo også at man liksom, man gjør jo alt for den personen. Man vil jo virkelig at det skal funke, og man er helt obsesst med det ofte. Men når jeg står på utsida da, er sånn der, jeg har brukt så lang tid nå på å bli den beste versjonen av meg selv. Av mange grunner, men også fordi at den dagen jeg møter noen, så skal jeg ikke dra med meg masse gammel drit og masse gamle sånne følelser inn i livet til den nye personen. For hvis den personen ikke har så mye dritt i livet sitt, eller mye sånn der følelseskaos og sånt noe, så skal ikke jeg være den personen som gir den personen det. Det der er skikkelig viktig. Hvis du møter en person som virker som de har veldig mange problemer, altså de har veldig mye, det blir ofte grunnen til at man ikke kan møtes, eller at man ikke kan gå videre i forholdet, at man ikke kan knytte seg til hverandre på en måte, da er det ikke verdt det. Ikke for den personen med utfordringer, og ikke for den personen som ønsker å være sammen med denne personen. Det kan jeg si deg med en gang. Mark my words. Du skal ikke være den personen som fikser noen andre. Tro meg, jeg har prøvd det mange ganger. Jeg personlig synes det er et rødt flagg. Jeg hadde aldri gått inn i et forhold nå med en ny person som jeg ikke har hatt noe med før, som kommer inn med masse utfordringer som ikke den personen har jobbet gjennom selv. Det viktigste er at den personen fikser seg før den personen kan bli sammen med deg på en måte. Det var bare en sånn liten note, fordi at det her følte jeg var så viktig, for hun var så heartbroken, og jeg fikk så vondt av hun. Samtidig som jeg tenkte sånn, vet du hva, jeg tror det der er for det beste. Hvis dere liksom ikke skal date mer nå, så er nok det av en grunn. Man vet jo aldri hva som skjer i fremtiden, men det er ofte et veldig rødt flagg hvis noen har dritmye greier som du må ta veldig mye hensyn til før dere i det hele tatt har begynt å være i et forhold på en måte. Plutselig sånn datingråd fra Karlsen her. Ok, vi stikker inn på Plantasjen. Herregud, jeg må jo snart begynne å pynte til jul. Å, de der husker jeg vi hadde når jeg var liten. Fortell meg hva dere skal gjøre i år for å komme i julestemning. Se! For jeg har tenkt at jeg skal ha tidenes julestemning i år, så fortell meg hva dere skal gjøre, for jeg har ikke peiling. Vi tenker litt sånn, ok, julekonserter, kanskje bakke pepperkaker, jeg skal den veien her. Jeg føler som alle har sine tradisjoner, så hvis dere har en tradisjon som gjør sånn, åh, nå ble jeg skikkelig julestemning, skriv det i kommentarfeltet. Da blir jeg glad, da skal jeg gjøre noe av det faktisk. Her skal vi Hills, er det fôret jeg bruker. Er det den, tror jeg? Nei, der, den! Den spiser bikkja. Den var søt. Bikkja elsker også de her. Så tar man sånn. Se, et tre med donuts og mat. Sånn her burde jeg hatt på mitt tre. Brødskive med nougatti. Åh, toffefi også. Det er så godt. Det er noe av det beste jeg vet.
Da var det gjort. Som sagt, så ta oss og fortell meg hva dere skal gjøre for å få julestemning i år, og når skal dere sette opp treet. For jeg vurderer jo, hvis dere har lyst til å se det her på kanalen da, at jeg kanskje skal ta og pynte til jul, ta fram juletreet sånn som jeg pleier å gjøre hvert år, og liksom lage litt julestemning hjemme. Helt oppriktig så trodde jeg for et år siden at jeg skulle være i det nye huset nå, den jula her. Så det er ikke sånn at jeg kommer til å kjøpe veldig mye greier, tror jeg, til det huset jeg er i nå. Men jeg har jo et kjempefint juletre og masse julekuler. Og akkurat til juletreet så kan jeg jo kjøpe litt nye kuler og gjøre litt sånn koselig ut av det. Men når skal dere sette opp juletreet deres? For jeg lurer faktisk på om jeg skal gjøre det sånn 1. desember. At jeg skal ha det gjennom hele desember, for det er veldig koselig å ha det hjemme. Hei, jenta mi! Hva er det for mat? Hva er det her? Åja, fader. Jeg har kjøpt en kakeform. Kom, skal du få mat? Ja, kom, gullungen. Fint. Ja, hva var det? Var det maten din? Det er rart at det er den hun lukter på, og ikke den andre der. Ja, der fant du den, ja. Det er liksom da du vet at du snart fyller 30 år. Det er når du har vært på et kjøpesenter, og det her var det du kom hjem med, på en måte. Jeg kjøpte også en sånn her til mamma. Så vi har en kakeform hver. Jeg har faen ikke kakeformer. Og en kniv. Favorittkniven min. Det som er at jeg tar sånn her, og så tar jeg litt vann oppi, for bikkja er jo voksen. Så du må ha litt vann oppi. Se her, jenta mi. Her. Spis litt. Du spiser når du blir sulten, tenker jeg. Mens jeg venter på egga som skal bli ferdig. For de her er så tynne, de beina, at det er viktig å ha på sånne her, så ikke gulvet skal bli helt fucked up. Perfekt. The eggs are done. Greit. Kaldt vann. Ok, så jeg skal bare fortsette å bytte hunden på de stolene her. Jeg skal bare jobbe videre. Spise det her. Gå litt tur med deg, selv om... Oi, hva har skjedd med hodet ditt da? Og kos meg med bikkja resten av dagen. Så jeg tror jeg sier takk for nå. Hvis dere likte denne videoen, så gi det en tommel opp, abonner på kanalen, og bli med videre. Jeg tenker egentlig bare at jeg fortsetter å vlogge, så kan jeg ta dere med en annen gang. Men det her var en everyday vlog without work. Er det noe gøy å se på andre jobbe, liksom? Jeg tror ikke det er så veldig gøy for dere. Vi snakkes i hvert fall veldig snart igjen. Hei da!